Når du leker som oss, må du bare ta helt av. Sjekk ut nye Nerf Eagle Point. Med roterende trommel med 8 piler jeg klar for alt. Lek på en ny måte hver dag. Med løp og sikte som kan festes på. Slipp løs leken med nye Nerf Eagle Point. It's Nerf or nothing.